Avstanden mellom museene som ligger lengst fra hverandre er faktisk på hele 85 mil. Og selv om vi er i samme fylke, så har vi veldig ofte lite kontakt med hverandre. Og dette er noe Dotcom Bergen tar tak i. Prosjektet Dotcom Bergen har som mål å etablere et sterkere forskningsnettverk mellom museene i Troms og Finnmark fylke. Og vi ønsker å utnytte den forskningskompetansen som finnes her, og samtidig styrke det enkelte museums faglige plattform for videre satsing på forskning. Med Dotcom Bergen ønsker vi også å utvikle en metode som vi har kalt for samlingsblikk. Og gjennom å åpne dørene til samlingene våre skal museene få innsikt i hva som finnes av materielle og immaterielle kulturarv her, og samtidig få oversikt over den faglige kompetansen som er knyttet disse samlingene. Og på denne måten skal vi skape tettere faglig kontakt mellom museene, og vi håper da at i fremtiden kan samlingsblikkmetoden brukes av andre museer også. I mars gjennomførte vi oppsjøskonferansen og første skriveverksted, og på denne konferansen presenterte museene 16 forskningsprosjekter. Og allerede nå ser vi at det er flere prosjekter som potensielt kunne samarbeide. Jeg blir stadig overrasket over kraften museene har i det å nå ut til alle slags publikum. Museer kan bringe folk sammen og gjøre samfunn sterkere. De kan utfordre fordommer og skape forståelse mellom ulike grupper. Og for lokale besøkende kan museene være møteplasser, kunnskaps-, kultur- og debattarenaer. Og for tilreisende kan museene være den første plassen der de lærer noe om lokalsamfunnet og om de forutsetningene som lå til rette for at livet her kunne bli som det ble.